Nå skal vi se på hvordan vi kan løse lineære problemer i Excel. Da trenger vi noe som heter problemløse på der. Hvis de ikke har den, så må de gå på fil, alternativer, tillegg. Og så må de velge Excel-tillegget her og trykke start. Så huker de av for problemløse og trykker OK. Hvis de får opp en melding med spørsmål om de vil installere, så trykker de ja. Og den vil da komme her under data og analyse helt til høyre. I eksempelet på side 208 så har broren tilbake med Stefjell, som driver lakseoppdrett, et problem til oss. Først har vi lagt inn opplysninger med pris per kilo for de to fôrtypene han har, vitamininnholdet i dem og mineralinnholdet. Så er det viktig at der vi kan bruke formler, det bruker vi formler. Sånn som kostnad per kilo, vitamininnholdet totalt, mineralinnholdet totalt. Totalsummen. Når vi nå skal legge inn i problemløseren, så hvis vi har markert totalceller, så vil den komme opp automatisk her. Vi har et minimeringsproblem. Fordi han ønsker å betale minst mulig. Han vil ha den beste fôrblandingen til minst mulig kostnad innenfor visse verdier. Og den begrensningen setter vi her. For det første så skal begge variablene være positive, for det gir jo ikke noe mening å ha negativt innhold av en av de to fôrtypene. Sånt. Og når vi legger inn den, så kan du markere begge to, større enn er lik og null. Men da må du selvfølgelig trykke på legg til å ikke endre, som jeg gjorde nå da. Det samme på alle andre, sånn som D12. Totalblandingsforholdet skal være 1. Og total vitamininnhold må være større enn er lik grenseverdien, som er oppe i D4. Og total mineralinnhold må være større enn grenseverdien. Der. Det vil si at han vil ha over 100% av det som er anbefalt, sånn som gladlaks inneholder 1,07 og godlaks 0,84. I stedet for å legge inn den begrensningen som sier at variabler må være lik 0, så kan dere også huke av at de gjør ubegrenset variabler ikke negativ. Den er veldig grei å bruke hvis du har mange variabler. Nå har vi bare to, så det er jo ikke noe stort problem for oss. Ja, solveren har forskjellige typer løsere den bruker, og vi har nå et lineært problem, så bruker vi LP, eller Simplex. Vi trykker da på løs. Får opp et vindu som det her. Vi kan velge å få ut rapporter. Og da velger vi for eksempel svarrapporten. Trykk OK. Og da kommer den hit. Jeg skal ikke se så veldig mye på de svarrapportene, men bare vite at den eksisterer.